Jeg sier hei igjen fra bilen. Altså, i dag er det håret. Mamma og jeg har funnet ut at nå er det på tide å ta tak. For nå har det faktisk gått et år med dårlig hår. Grunnen til at jeg tar opp det her er fordi at det er så mange av dere som har sagt til meg at dere sliter med det samme som jeg har gjort nå i et år. Og det er at jeg rett og slett mister håret. Det knekker ikke, det er ikke alt for slitt, det er ikke sånn at jeg har liksom behandlet det alt for mye, selv om jeg har gjort det, så har jeg selvfølgelig det en slitasjegrunn. Men det er ikke det som har gjort at håret mitt har halvert seg det siste året. Grunnen til det er innvendig, altså i kroppen min. Selvfølgelig så speiler utvendig alt som skjer innvendig, og det gjelder hud og hår. Og hvis man føler på en måte at man har veldig masse kviser eller veldig dårlig hud en periode, så kan det selvfølgelig være med hvordan du har det inni deg. Hvertfall, håret mitt er nå det jeg skal gjøre i dag, og jeg tenker at jeg skal få mamma også til å fortelle litt om hår, eller hvorfor sånne ting kan skje, hva man kan ta. Mamma har vært frisør i 40 år, er det det? Ja, jeg tror faktisk hun har vært frisør i 40 år, så hun kan greia si. Så hun skal rett og slett dulle litt med håret mitt i dag. Og så skal jeg få kjøpt de vitaminene og det jeg trenger, som er sånne tilskudd til håret. Jeg har også veldig lyst til å kjøpe juletre, så kanskje jeg finner juletre i dag. Jeg vet at det er flere av dere som reagerer på at det står sånn dag 1, 2, 3, 4, 5, som ikke passer desemberdagene. Og det er fordi at hvis noen ser på vlogmas liksom tilbake, så må man se at ok, det her er 1, det her er 2, det her er 3, det her er 4. Fordi sånn som i går så kom jo liksom videoen på Funky Guinness sin kanal ut. Da legger ikke jeg ut video samtidig, for da kan dere se på den. Og så kommer det kanskje en video ut på en annen sin kanal, så ja, dere skjønner hva jeg mener. I hvert fall så er min vlogmas sånn 1, 2, 3, 4, 5, og så får vi bare se hvor mange det blir. Så jeg tror faktisk jeg skal klippe meg ganske mye. Veldig mye egentlig. Jeg vil heller ha liksom kort, sunt hår enn langt, tynt, pistrette hår. Da tror jeg bare jeg skal svosje vårt bort til butikken til mami. 1, 2, 3. Så her har vi sjappa til mamma. Og pynta til jul. Hei, mami. La oss finne roten til dette problemet. Ser du som jeg mister hår liksom inni huet? Nei. Nei. Ikke i hele tatt. Det er betryggende. Det hadde de også funnet ut av før. Det mister ikke inni hodet. Men det har fått litt hår medfart i skrittene. Ja, men det er jo liksom naturlig da. Men håret ditt er... Hvor gammelt er det håret her liksom? Ja, det er gammelt. Håret ditt er faktisk mye finere enn det du tror. Det er... Ja, og det her fikser vi med litt gode produkter. Enda... Vi bruker bare gode produkter, men vi har enda mer spennende ting å bruke her. Jeg har jo brukt det samme hele tiden, så kan det være greit å bytte det. Og så blir det med til vasken, så skal vi ta en god tur. Så skal vi klippe litt spissene dine, så blir det her fantastisk til slutt igjen. Fantastisk! Ja. Og ikke fett heller. Det er jo det så fett og merkelig det håret her. Ja, nå må jeg gå til vasken. Jeg sa til mamma at jeg klør sykt mye hodebunn. Altså stress. Yes, her har vi noe Balance Scalp Lotion og shampoo. Og min favoritt tørrshampoo. Ble jeg fint på håret nå, Nini? Nå er håret på plass, og jeg kjenner jo det at ja da, det er fortsatt hår her. Jeg har fått håpet litt opp, har veldig masse produkter som jeg skal vise dere, som jeg tenker kan være et tips til andre som sliter med det samme. Nå står jeg på utsida av Litorvet her, fordi at jeg skal finne øljærtabletter, og øljær er bra for hår. Men da går jeg inn og fikser det, og så snakkes vi hjemme. Da er jeg hjemme igjen, og jeg holder på å fryse her, så jeg tror jeg kommer til å beholde jakka på litt til. Jeg skal vise dere hva jeg har kjøpt. Så det her tror jeg blir en hårhål, for å si det sånn, for det her er mye.
Først og fremst så er det disse. Dette er øljegjærtablettene som jeg har fått beskjed om å ta. Jeg skal ta 5 sånne her kapsler før jeg legger meg hver kveld. Dette viser jeg dere egentlig i salongen, og det her er fordi at jeg klør så sykt. Altså rundt her, rundt der og bak i huet. Når jeg blir, jeg vet ikke om det er fordi jeg blir stresset eller ikke, men når jeg legger meg i senga så pleier jeg alltid å bare en sånn her typ som jeg liksom skal ta inne i håret og så, ja, sånn der. Som jeg skal ta i hodebunnen, og det her står Gently cares for delicate scalp. Så det er sikkert fordi at jeg er litt sensitiv i hodebunnen da. Ja. Samme serie i shampoo skal jeg bruke. Jeg skal bruke samme balsamen som jeg bruker nå, men det her er den Balanced Scalp igjen. Mer for sånn sensitiv hodebunn, sensitivt hår kan man si. En volumspray, for jeg skal begynne å få litt mer volum i denne sveisen, som jeg har klept ganske kort nå. Et hårskum for å også få mer volum. Altså, som mamma sa, var sånn, nå må du slutte å gå med flatt hår, og det er helt riktig. Jeg må slutte å gå med flatt hår. Nå skal jeg begynne å faktisk style litt til de dagene som jeg bruker litt ekstra tid. Dette er også min favoritt tørrshampoo. Det er KMS sin makeover spray. Denne har jeg snakket om så mange ganger på kanalen, så det vet dere. Men jeg har ikke tort å bruke noen ting i det siste. Men det er i hvert fall den. Og så er det en shampoo og balsam til han andre her i huset, så ikke han trenger å bruke alt mine ting. Jeg har kjøpt masse nye røde roser. Fordi de her begynner å se litt glisende ut, jeg tror nok at de fleste her er døde. Det her blir da en annonsedel, fordi at jeg hentet en pakke på posten. Jeg er litt usikker på hva det er, eller hvor den er fra. Pakker er så gøy. Jeg elsker pakker. Det er så morsomt. Ja, Nune. Hei. I dag skal jeg lage Irish coffee, tror jeg. Og så skal jeg få tak i juletre. Jeg skal se om jeg tar med dere på resten av den dagen her. Fordi jeg tror det kan bli veldig koselig. Hva er det her? Hallo, det passer så bra! Husker dere at jeg la ut, eller for dere som følger meg på Instagram, husker kanskje at jeg la ut at Kokk Parfumeri har fått en nettside, og de har altså så mye deilig, og det tror jeg også er hår, det som, ja! Det passer perfekt! Hvor skal du? Jeg vet jo at de skal lansere Way og Way Hair Care. Dette må jeg lese meg opp på, men jeg vet at dette er et superpopulært brand, og har vært det. Her har vi masse info, som jeg selvfølgelig skal dele med dere, men jeg lurer på om dere skal gå inn på Instagram, for dette føler jeg må prøve litt. Produktoversikt, ja. Shampoo, conditioner, treatment, mask, dry shampoo, foam. Det er dritmye kult. Her har vi til og med silkepapir, som det er pakket i. Ikke dårlig, ikke dårlig. En liten hashtag. Herregud, jeg kjenner jeg blir spent. Det er så mye protection. Skal vi se. Den olja her har jeg hørt mye bra om. Når jeg var i USA, så husker jeg at hun jeg også var med kjøpte den her. Fordi at den lukta så godt. Oi, ja, den gjør det. Den lukter nesten litt sånn rose tulipan. Ish. Tørr shampoo foam. Texture hairspray. Og shampoo og balsam. Så kult! Da kan jeg jo ikke si annet enn tusen hjertelig takk til Kokk Parfumerier. Jeg gleder meg til å bruke de produktene her også. Tror vi kanskje at håret mitt nå har nok produkter? Her har vi linet det opp, og jeg tror nok at håret mitt skal få god pleie nå. Juletre kom. Må vi finne et fint da. De beste er bakerst, tror jeg. Bare ta stammen litt, eller? Ja. Så bra. Ja, da ble det juletre i dag likevel, og dagen fortsetter. Jeg har jo også helt glemt at jeg skal jo på julebord da, altså med veninner. Det er veninnejulebord. Tenk at jeg har glemt det helt. Det er i hvert fall senere kveld. Klokka er 3 nå. Jeg har jo juletrefot, og jeg har sånn duk og alt det greiene der, men alt er borte. Aner ikke hvor det er. Så jeg må kjøpe nytt, så nå er jeg på vei til plantasjen. Vi fant akkurat et juletre. Så skal jeg se om jeg finner en litt fin fot da, vet du. Jeg ser de har sånne kranser der også. Jeg har egentlig veldig lyst på sånn der krans ved døra. Vi kan gå inn og se hva de har. Hvor er juletreføttene hen? Nisse? Jeg tror vi har en sånn her. I gull. Den var søt. Den her var jo veldig fin. Den kan jeg ta. Ok, jeg fikk kjøpt krans og juletrefot. Juletrefoten er der, og så spurte jeg om jeg kunne bytte den hvis treet liksom var for stort. Og så sier hun nei. Jeg blir helt satt ut der sånn, å nei, og det var før jeg kjøpte den, bare sånn, nei, du kan egentlig ikke bytte den, men du kan sikkert bytte den i noe annet, så bare, ja, så da får jeg bare håpe det, jeg gadd ikke å kjøre flere steder, skal jeg være ærlig, for å finne den foten. Nå skal jeg hjem, og vi skal teste juletrefot, som jeg ikke får bytte av. Mi, har vi fått juletre?
kom! Ja, kom! Hvor var det? Åja, jeg kan få den ned på. At du presser den ned på, ja. Åh, det er så fint! Hæ? Oi, den er svær, ja. Mm. Men det passer jo bra. Da hadde ikke vi tatt noe større. Hva er det i tingene? Stein? Har du stein i den? Masse. Og da er det ligger den, og han dro det med bare. Ja! Det var veldig fint for det da. Jeg vet det, men vi burde egentlig ha tatt av den her, for jeg spurte om han hadde hørt det. Så koselig! Det var veldig fint. Ja! Godt valg. Godt valg. Hemmi, var det fint? Så stort juletre. Å, der ja. Å, det er veldig svært da. Hemmi. Ja. Se så koselig det blei. Altså, nå har vi jo bare 50% lys. Vi trenger 50% til, tydeligvis. Det blei jo så koselig. Ok, jeg må gjøre meg klar til julebord, så nå tror jeg vi avslutter videoen, og så tror jeg vi heller snakkes igjen i morgen. Takk for at dere så på. Ha det!